Jeg heter Halja Daksnes, og jeg forsker blant annet på hvordan musikk engasjerer ikke bare ørene, men hele kroppen, følelseslivet og identiteten vår. Min fascinasjon over kroppen og hjernen gjorde at jeg begynte å studere medisin etter videregående, men jeg savnet sangen og musikken, så jeg tok et år fri etter førsteavdeling medisin for å studere musikkvitenskap. Og jeg ble så henført av dette faget at jeg valgte å avbryte medisinstudien etter 3 år, for å ta først hovedfag og så doktorgrad i musikkvitenskap. Selv om jeg ikke ble hverken sanger eller lege, har både sangen og medisinstudiene klinget i bakgrunnen i det meste av mitt arbeid. En grunnantagelse for min forskning, som også er blitt bekreftet gjennom våre studier, er at musikk har en sterk evne til å fremkalle både ytre fysiske bevegelser og indre metaforiske bevegelser. Jeg tror denne koblingen mellom musikk, bevegelse og emosjoner kan bidra til å forklare hvordan det er mulig at musikk kan få en så sterk estetisk og helsefremmende kraft. Og denne helsefremmende kraften fascinerer og motiverer meg til å forske videre på dette feltet.